Misjonens lokale nyheter. Vi begynner i Drammen, og jeg har lyst til å bare begynne med en ingress, for det er en god gammeldags god dagmann økseskaft, Golden, og det har vi ikke nevnt så ofte. Nei, de har vært litt ut, de. De har vært veldig ut, for det viser seg at god dagmann økseskaft, det er ikke noe å drive med. Nei. Det har Drammens Tidende gjort slutt på. Hit. Hør denne ingressen. Bjørn Martin Eklo, 66, har møtt paven 6 ganger. Nå har han 40 tonn med valkjøtt. Og det kommer drammenserne til gode. Det er herlig. Og det viser seg, jeg gidder jo ikke dra hele den lange artiklen her, men det er jo fordi han driver med noe frivillighetssentral, at han har fått møtt paven, har jo en viss sammenheng fordi han skal dele ut dette kjøttet gratis, men ikke mer enn en viss. Nei, da synes jeg du legger alt det du har av viljetype god til. Ja, og men jeg er en god person. Ja da. Forsøker å tenke at folk gjør ting i beste mening. Her kunne de justert litt. Vi skal fortsette. Jeg er litt usikker hvilken avis det er, men det er fra Arendal, så da er det vel, hva er det? Arendal Avis, kanskje? Nei, hva er det heter avisen? Er det Agderposten, sier vår eminente produsent. Det kan bare sørge seg. Da er det feil, for hver gang produsenten rykker inn her, så er det jo noe gærent. Ja, det er stort sett hver gang vi nevner den, så vi får satse på at det var feil. Men uansett så kommer de i hvert fall å vise litt hvordan det var før, og hvordan en eldre garde hanskes med problemer. Ja. Våknet av tyver, brølte og sovnet. Ja, det er, vet du hva, det er en herlig overskrift. Ja, dette her. Jeg mener det er en kortfilm. Ja, dette er fantastisk. Ja, det synes jeg er bra. Da 85 år gamle Rolf Hartvig Guttormsen så lyset fra tyvens lommelykt gjennom dørgløtten på soverommet, brølte han det han kunne. Så la han seg til å sove igjen. Ja, er ikke det bra? Og det virker som han bare sovna umiddelbart også. Dette er en fantastisk sak, altså. Ja. Rolf Guttormsen bor i Hanseveien i Arendal, like ved Plankemyra. Så nært parkeringsplassen på bo- og omsorgssenter at han er vant til å sove, selv om det slamrer i bildører like ved. Men like før midnatt natt i tirsdag våknet han av lyder inne i huset sitt. Soverommet er ovenpå, og det sto på gløtt, og døra sto på gløtt. Så lommelyktlys. Jeg så lysstrålen fra en lommelykt i taket utenfor soverommet. Jeg bestemte meg for å ikke gå ned, men satt i et ordentlig brøl, så de skulle forstå at det var folk i huset, forteller Rolf. Da ble det fort stille. Jeg gir ikke noe det er verdt å offre livet for, og liv og lemme for, så jeg bestemte meg for å ikke gå ned. Jeg ville ikke gjøre noe som kunne provosere, så jeg ringte ikke politiet heller, selv om jeg hadde telefonen med meg på soverommet. Blir du ikke redd? Jeg er nok en rolig type. Jeg blir ikke redd. Jeg vil heller si at jeg ble forbanna. Ja, men ikke mer forbanna, han bare la seg sove igjen. Så lukket og låste du soveromsdøra? Nei, jeg lot den stå på gløtt og sovna, og sov helt til neste morgen. Nei, for en topp type. Han ble glad, jeg merker også. Han sa at det hadde ikke noen ting som det var verdt å stjele. Konas giftering, som gikk bort for 3 år siden. Ja. Og en klokke som han hadde fått av bestefar. Samme det. Det er hyggelig i armkroken til han fyren der, synes jeg. Bare litt brøling, så er det i orden. Vi skal til nesten en terrorvirksomhet i Sverige. Jeg oversetter den rett og slett til norsk, da min svensk er noe slapp. Papirlapp brant i Nässjö. En papirlapp som lå på bakken brant i sentrale Nässjö på fredagskvelden. Noen hadde tent på papirlappen og latt den ligge på bakken. Det brennende papiret ble funnet og slukket av en person som bodde i et hus i nærheten. Det var drama. Vi skal holde oss i drama. Vi skal til Haugesunds Avis. Ja. Skyggebokser gikk gatelangs. Politiet fikk nok. Haugesund. Altså, det kan ha vært Rocky, liksom. Ja. En mann som drev med skyggeboksing gatelangs i sentrum sent fredag ettermiddag var såpass skremmende i sin adferd at politiet ble tilkalt. Sør-Vest politidistrikt i Haugesund skriver på Twitter at de har snakket til den voksne mannen, og at saken nå er ute av verden. Herlig. Ikke tren skyggeboksing. Nei. Vi avslutter i Fredrikstad Blad, som kan melde om noe som ikke jeg visste var en NM, Norges mesterkonkurranse. Vant NM i maskinoppvask. Forrige uke gikk Ketil André Andreasen fra Fredrikstad av med seieren i Norgesmesterskapet i maskinoppvask.
Det er en veldig pussig greie. Det er jo da selvfølgelig ikke bare at du putter inn i, på kjøkkenet og har en rask maskin. Dette er mer på storkjøkken, kan du si da. Under forrige ukes varemesse på Lillestrøm ble NM i maskinoppvask arrangert av Bransjeforening for storkjøkkenleverandører i Norge. Der var det 21-åringen fra Fredrikstad med nesten 10 års erfaring som tok hjem førsteplassen. NM i maskinoppvask har blitt arrangert hvert tredje år siden 2006. Nå har Ketil André Andresen titlen Norgesmester de neste tre årene. Og bla bla, synes det gøy å være med selvfølgelig, gikk det topps, og så motstanderen min ble raskere ferdig enn meg, men det er ikke det det handler om i denne konkurransen. Nei, det er ikke engang på tid. Vi får poeng utifra hvordan vi behandler maskinen, om vi bruker riktige kurver til rett oppvask, om vi er flinke til å holde benkene rene og ryddige, og om vi er flinke til å vaske hendene. Det må jeg si er nytt for meg, dette. Men han vant 10 000 kroner. Hæ? 10 000 kroner for å være norgesmester i maskinoppvask. Si det til en fyr fra Burkina Faso. Ja. Jeg har vunnet like mye penger som du kommer til å tjene hele ditt liv, fordi jeg er flink til å bruke en oppvaskmaskin. Ja, nettopp. Herlig. Det er i hvert fall de lokale nyhetene i dag.